Petre Morn hver dag. The Killers, det er vel antageligvis yndlingsbandet til sjarmøren Knut, isbjørnen Knut, som er en framtidig massemorder. Sjarmøren Knut! Vi har bedt om nye navn på den søte isbjørnen Knut, for vi synes at Knut går ikke an å kalle en isbjørn. Jeg synes det går kjempefint, men du synes at det ikke går. Jeg er veldig imot, og jeg kan mer om isbjørnen enn deg. Vi har fått inn masse forslag. Og ja, kriteriet her var at det skulle høres søtt ut på tysk, ja. Som jo i utgangspunktet er så å si umulig, men tysk er alt annet enn søtt. Skal jeg ta noen forslag? Bare du må ta noen forslag, men du må ta dem på tysk. Ja, skal jeg gjøre mitt aller beste for... Helmut! Veldig lite søtt. Ok, hva med... Og det er veldig lite søtt at du spytter utover hele... Schnauzbart! Hast! Staubsaugt! Er det et forslag? Ja. Eller legger du til ting nå? Jeg legger til ting. Kusja! Hast du en tasse kaffe drinkt? Skal du spørre... Kusja! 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 Det er ikke så søtt. Per Johansen! Kan du prøve å si for eksempel... Schnappi er jo et forslag her. Kan du prøve å si det søtt på tysk? Kenneth fra Sandnes sitt forslag, Schnappi, vil bli... Schnappi! Schnappi! Schnappi, kom til arbeite! Ja! Hast du planert heute Abend? Schnappi! Jeg vet ikke. Rambo 3! Rambo 3! Kommst du her, bitte? Rambo 3! Hva med dette? Adolf! Adolf er ikke søtt. Ikke på tysk, ikke på noe språk. Adolf onanert! Keine mehr! En eller annen fyr, jeg husker ikke hvem som, men, som har ødelagt det navnet. For all fremskrivelig fremtid. Ich weiß nicht, aber die Eise Björn... Men Waldorf? Waldorf! Waldorf, komm dir, bitte! Nå var det plutselig litt søtt. Det er bare fordi jeg gjør til stemmen min koseligere. Hvis jeg sier, Waldorf! Waldorf! Ja, det er kanskje litt søtt. Det er litt, jeg lurer på om Waldorf er... Waldorf! Hast du stamsaugt, Waldorf? Jeg lurer på om Waldorf er vinneren, altså. Wie viel kostet det? Waldorf! Hva, Waldorf, klinget deine Mutter! Jetzt! Waldorf! Waldorf, wo ist deine Vater? Waldorf! Waldorf, wo ist deine Vater? Wo ist deine Mutter, Bruder und Vater? Waldorf! Waldorf! Ich habe keine Ahnung! Waldorf! Nein, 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 nein! Waldorf! Petremorn. Det der, Petremorn.